that might help people to understand this whole concept of how is it that reptilians are also part of this sort of cabal Illuminati thing, and I'll explain more. Så det andre jeg vil si da spørsmålet, hvorfor da reptilene, eller reptilians, hvorfor de så da mye inne I dette såkalt kabalen, eller Illuminati, altså de øverste maktsjiktene på jorden, blant menneskene på jorden? Years ago, when they were still 3D beings, they retained 3D reptilian genetic material. Så da de var ennå 3D-skikkelser, skapninger for mange år siden, så beholdt de da 3D-reptil-DNA. And they sort of use this reptilian DNA genetic bank repository, and they also blend it with off-Earth, otherworld, humanoid DNA, which is why there are hybrid reptilians and humans. They're not Earth humans, but humanoid DNA mixed with reptilian DNA. That's how you get the hybrids of these beings. Så det da etablert en betydelig DNA-bank for da tilgjengelighet av reptil-DNA for formering. Og mange av dem da krysninger, såkalte hybrider, av humanoider, som da ikke jordmennesker, men som fra andre steder enn jorda. Som da halvt humanoide, halvt reptil, og vi oppfatter dem som mennesker. And I have come to learn that especially the Draco reptilians are master geneticists. So they've been doing this as scientists in laboratories for years. It's just one of the things they do really well. Så særlig da Draco-reptilene da mestereksperter på DNA-manipulasjon. Dette har de holdt på med lenge, dette behersker de, og dette kan de mye, og de har holdt på med det lenge I laboratoriene. Is it so that Dulce Labs in New Mexico, there have been some reptilian genetic manipulation and experiments? I understood the last part of the question. Could you repeat it, please? It's called, I think, Dulce or Dulce. It's famous for some DNA manipulation using humans as guinea pigs. Yes, Dulce was past tense. Dulce was one of those laboratories that reptilians were running with their little gray buddies. And yes, that was part of the deal, and we can certainly explore this, that certain governments allowed the reptilians through the Greys to take humans and to get DNA samples. But obviously the Greys and the reptilians broke their agreements many times in terms of what they would do. And there's a long answer there. We could do a whole show on that answer alone. Yeah, I try to do some translation. Så Tolec bekrefter da at Dulce-laboratoriet, underjordisk laboratoriet I New Mexico, det pågikk fortid genetiske eksperimenter med da reptiler I førersetet, Grey som utførende løpegutter, og at det har da vært menneskelige regjeringer som har da samarbeidet med dette, bidratt med dette, blant annet ved å tillate mennesker å bli bortført av Greys I små ufoer, brakt til slike steder for at det skal utføres da genetiske eksperimenter på mennesker, og at reptilians og Greys har da inngått avtale mange ganger, slik at ting har vært ute av kontroll. Yeah, please go ahead. But you raise a good point. Whether they were using old reptilian DNA with human DNA that was obtained from different human worlds, different humanoid worlds, or whether they were getting this DNA from humans on Earth, their scientific work to bring these two together is genetics. They create them in a lab, in a petri dish, they grow them in a lab setting. It's completely in a lab setting.
Så a laboratory setting. Så Tolec sier da at de er mester DNA-ingeniører, og at de har benyttet både mennesker og humanoider som ikke er fra jorden, og deres DNA i et laboratorium for da å eksperimentere og prøve seg frem til nye skapninger. So there's a lot more about this information, but I'm sure you have some other questions, so I'll let you continue. Go ahead. Så dette er toppen av et isfjell, men vi må også komme videre. Jeg antar det er noen gode eller velvillig innstilte reptilians også. Er de fortsatt på jorden og kanskje utfører noen usynlige bidrag til fellesskapets beste? Just a moment. I assume there are some benevolent or good reptilians too. Are they still on Earth and maybe making some unseen contribution for the greater good? Good question. I am not aware of good reptilians on Earth. I am aware of at least one good reptilian society. I have been told about their ambassador. And the best way to understand why they are good is the following, and I will explain it. It's very simple. Så jeg kjenner faktisk ikke til at det er gode reptiler her på jorden, men det finnes sunne eller positive reptilsamfunn andre steder, som jeg vet noe da i forbindelse med en ambassadør. Yes, please, go ahead. And I will use an analogy based on what we learned in school when we were children. And it's very simple. Jeg skal bare bruke en analogi som er basert på det vi lærer som barn på skolen. Yep. You remember that when we were in school we learned about large meat-eating dinosaurs with very sharp teeth. These included Tyrannosaurus rex and many other meat-eating reptilians. You remember those? På skolen lærte vi om da store kjøttspisende dinosaurer, typisk Tyrannosaurus rex, som da var noen beist. Yeah. Right. And you'll also remember that we read about, saw pictures of dinosaurs that wandered through the swamps. They ate ferns and seaweed and all green, if you will, green vegetables. Så lærte vi også om dinosaurer som gikk gjennom sumpene og bare livnærte seg på planter, altså at det var vegetarianere. In the same way, the Draco, Hydra, Orion, reptilians began their lives as vicious, meat-eating reptilians. Så på samme måte så begynte reptilians fra Draco, Hydra og Orion sine tilværelser som kjøttspisende skapninger, såkalte predators. Right, exactly. And in comparison, this benevolent or this good reptilian race that I'm aware of are very much like the dinosaurs that wandered the swamps and ate seaweed and plankton and ferns. They are vegetarian. They're simply vegetarian, not predators. Og på samme måte så da den nåværende positive reptilsamfunnet jeg kjenner til, de består da av reptiler som da ikke er kjøttetere, altså at de er da vegetarianere. Yeah, and I wouldn't, having seen this one ambassador talk, I wouldn't call him warm and kind. Ut fra at jeg har sett ambassadøren snakke, så vil jeg ikke akkurat karakterisere dem som varme og snille. But certainly very, very peaceful, very gentle, very respectful from other people, very respectful of other people, and they have no agenda against any of the human races at all. Matter of fact, they're very cooperative. There are no issues with these people at all. De er veldig fredelige,
veldig anstendige, respektfulle, samarbeidsvillige. De har ikke noe agenda for å bruke eller misbruke mennesker, og de er da veldig greie å ha med å gjøre. Yeah. Again, simply that they began their lives as vegetarians, so they are not by nature predators at all. Because altså da reptiler som har vært på jorden til inntil nylig, har de da vært som har vært kjøttspisere, har de da spist mennesker? Is it so that reptilians who have recently been drawn out of Earth, have they been predators feeding off humans, energies and bodies? Right, that's a good point. Yes, the Draco, Hydra, Orion B, Sirius reptilians, all of these are predators, and I guess the important thing to know is that when they manifest in organic form, their original 3D predator instincts come back very strong. Så når de manifesterer i 3D-format, altså at de blir da som av kjøtt og blod, så kommer deres, fra deres vanlige form i 4D, så kommer da disse primitive kjøttspisende reptilinstinktene umiddelbart tilbake for fullt. And this kind of behavior can certainly explain some of the news stories that people have been hearing about supposed people attacking, trying to eat, or simply attack other people. It would seem like sick behavior, but if you think of it from this perspective, it's sick to us, but it is just a reptilian who looks human, who's trying to feed. Nothing less. Så dette kan ha bidratt til å forklare oppslag av avisene om at mennesker plutselig har gått løs på andre mennesker og prøvd å spise dem. At forklaringen er da at her har det virkelig, altså har det vært reptiler bak menneskelige fasader, hvor da reptilinstinktene har tatt overhånd, og de har da prøvd å få seg noe menneskelige kjøtt som føde.